God dag, jeg Karl Oskar Strøm, investeringsøkonom I Nordnet. I dag skal vi snakke litt om derivater og hvordan kjennskap til og kunnskap om det kan gi deg fordeler I markedet. Mange tror at derivater noe som fryktelig vanskelig og helt umulig å skjønne. Jeg må jo si at noe av det vanskeligste med det kanskje å forklare det, hva det for noe. Så dette skal vi da prøve oss på. Vi tar det helt grunnleggende her sånn, og så kommer vi til å bygge videre på mer for de som spesielt interessert I det. Så la oss ta en kikk på materien. Hva I all verden derivater? Jo, som det ligger I navnet egentlig, det verdipapirer der hvor prisen avhenger av prisutviklingen på et annet underliggende verdipapir. Derive jo å avlede på engelsk, og det det altså at prisen avhenger av noe annet enn selve verdipapiret. Det kan være en aksje, en indeks eller en råvare. Det finnes også andre former, men dette det hovedparten av derivater knyttet til det der. Kjennetegnene ved derivater at de ofte tidsbegrensede, men det finnes noen som evigvarende også. De kan falle til verdi null under gitte betingelser, enten når de da går ut på tid eller ved en prisbevegelse. Og at prisen gjerne svinger raskere enn prisen på det underliggende verdipapiret. Det kan derfor brukes både til å øke og til å redusere risikoen I porteføljen din. Hvorfor dette interessant? Jo, det gir muligheten til å kunne ta veddemål som kan gi ganske stor uttelling for en begrenset innsats, rett og slett. Og det jo alltid interessant. Ulike typer derivater opsjoner. Det kommer jeg til å forklare et eksempel på her først, fordi at forstår man opsjonsteorien, så skjønner man de andre også. Det som heter futures. Og det ulike tradingprodukter som da gjerne satt sammen av opsjoner og futures, som da kan ha navn som for eksempel mini-futures, warranter, bull-bear, sertifikater, etc. Mange kjenner jo til disse børsnoterte fondene som heter bull og bear, og det I bunn og grunn derivater. De satt sammen av futures-kontrakter på undersiden. Vi går ikke inn på det I detalj her nå, men det jo da en måte å gjøre dette her på, men som krever langt mer kapital enn det å handle derivatene direkte. Prisen på et derivat avhenger som sagt av prisen på den underliggende, det avhenger av sannsynligheten for at derivatet kommer til å ha en positiv verdi når det utløper. Det hovedparten av verdieffekten her. Hva påvirker den sannsynligheten? Jo, I hovedsak gjenstående levetid på derivatet og svingningene I underliggende verdipapir. For akkurat opsjoner så jeg ikke nevnt her I tillegg, men jeg kan si avstanden til såkalt innløsningskurs, det selvfølgelig viktig. Vi kommer til å vise eksempler på det siden. Et eksempel her indeksopsjoner. Det gir en rett til å kjøpe en indeks, for eksempel Oslo Børs OBX-indeks, svenske OMX-indeksen, tyske DAX-indeksen, amerikanske S&P 500. Alt dette her handles det såkalt standardiserte derivater på. Men indeksopsjoner gir deg en rett til å kjøpe indeksen til en gitt pris, inn I fremtiden, et stykke inn I fremtiden. Så skal vi se et eksempel på det her, men for å illustrere matematikken bak det, og for å se hva dette her egentlig for noe, så tok jeg og trykket meg inn på Norges Bank sin hjemmeside. Der kan du se dette som de ofte trekker fram hver gang de har hatt et rentemøte, så dette her på Dagsrevyen, med den forventede rentebanen til styringsrenten. Og den ser da, hvis du klikker deg inn på Norges Bank sine sider, akkurat slik ut nå. Og det de sier her 2014, annet halvår, pang, der vi nå. Den har stått fast lenge, styringsrenten, på vel 1,5%, akkurat her sånn mellom 1 og 2%. Der ser du prosentene her på begge aksene. Og så har de da en fargekode som indikerer Norges Bank sitt antatte utfallsrom fremover. Så hvis vi da ser et halvt år fram I tid, ikke sant, her fram til midten av 2015, så har de da, ved å gå inn her, jeg vet at det ikke lett å se, men det 30% I det mørke blå, 30% sannsynlig at renten da kommer til å ligge mellom der og der. Videre så anslår de som 50% sannsynlig og 70% sannsynlig og 90% sannsynlig at den vil ligge rett inn I rommet her. Så kan man jo spørre seg, hvor stor verdi har det å si at sommeren 2015 så kommer renta til å være mellom 0 og 4%? Ja, men det nettopp det de sier. Dette sier Norges Bank. Og for de som har kikket en del på matematikk og kan det I forbindelse med annet fag, det være som man ingeniør eller sykepleier eller hva,
så känner man jo igen sannsynlighetsberegningene og statistik, den såkalte normalfordelingen. Og tar man opp den, så ser man at her handler det egentlig om akkurat det samme. Vi har et nullpunkt, som utgangspunktet per i dag, og så angis det sannsynligheter for en bevegelse I begge retninger. Akkurat som man har her på rentebanen, stipla linja det de indikerer, men så det sannsynligheter for at man havner innenfor de ulike intervallene her. Og det de sier, det som 30% her, jo veldig sammenlignbart med normalfordelingen, det som de har 34% på hver side av der man nå. To tredeler av utfallsrommet havner gjerne innenfor det som kalles for et standardavvik. Hvordan henger dette her ihop I forhold til en indeks? Jo, hvis vi tar Oslo Børs OBX-indeks for eksempel, så handles den akkurat nå her I underkant av 500 poeng. Og det du typisk kjøper, hvis du da kjøper kjøpsopsjoner på indeksen, jo en rett til å kjøpe den til en gitt pris et stykke fram I tid. Og den prisen kan da være eksempelvis 500, den kan være 510, 520 og så videre. Og det kan da være for eksempel I november, desember, januar fremover. Hvis man setter dette her ihop, så kan man si at der kursen nå, den på rett I underkant av 500. Her kan vi legge på normalfordelingen. Så man da ser for seg, og det man prøver å ta et veddemål på når du da kjøper kjøpsopsjoner, det jo at når du I tid flytter deg utover på den aksen her, så kan du gjette på hvor det sannsynlig at prisen kommer til å havne. Og med utgangspunkt I der den ligger nå. Og da ser man jo at jo lenger unna du kommer dette utgangspunktet, jo mindre sannsynlighet det for at du kommer til å havne der. Og I hvert fall på den oppsiden, jo billigere opsjonene, jo billigere retten til å kjøpe indeksen for 550 kroner for eksempel når, I desember, et par måneder, forholdsvis liten etter at den har falt så langt ned som dette her. Så det det grunnleggende på opsjoner, hvis man forstår at dette her handler om å se et stykke fram I fremtiden og anse sannsynligheten for at den kommer til å ha en verdi, den retten til å kjøpe til den pris man fastsetter I dag, det det som påvirker opsjonen. Og jo mer det svinger på indeksen her, jo bredere kan du si dette utfallsrommet, det sannsynlige utfallsrommet som man ser her sånn, jo bredere denne vifta, hvis man kan sammenligne med det Norges Bank sier. Sånn det. Så enkelt det med opsjoner. Så skal jeg vise deg straks I neste bolk her, hvordan man kan bruke dette her I praksis på det som ligger inne på vår web. Takk for nå.